Hva skjer her da? Du kan dabbe! Nei, hvorfor det? Jeg har ikke noe flere ideer og det... Men jeg har masse ideer, dere skulle spurt meg! Har du lyst til å være med kanalen? Ja, kan du ikke bare spørre han om å være med? Du må høre med meg, kom. Nå har vi jobbet i 3 år for deg. Vi kan ikke bare slippe en gratis passasjerer. Men uten han er kanalen død. Vi trenger han. Okay. Så vi kom frem til at hvis du skal være med, Jakob, så må du gjennom 3 forskjellige tester. Ja, men det er ikke så farlig, liksom. Du kan få sukker. Seriøst? Ja, men da er jeg med. Ja! Ja! Den første utfordringen Jakob må gjøre nå for å joine team helt ok, er at vi skal utsette deg for litt sånn ubehagelig situasjon. Ja. Og det du skal gjøre nå er at du skal ringe Valentin, som er din trener, som har vært det i hvor mange år? 10, 12, 12. Ja, siden alltid. Ja, alltid liksom. Og skal du fortelle han at du er keen på å flytte til Bergen for å trene med de gutta her? Nei, for å bli enda bedre turner. For å bli enda bedre turner? Fortsatt lyst til å være med på kanalen? Jeg vurderer bare å si nei. Bare ikke gjøre det. Jeg føler som om jeg skal slå opp med dama, liksom. Har du gjort det før? Ingen kommentar. Du kan velge! Ja. Jakob, er du klar? Nei. Men jeg tror ikke jeg kommer til å bli klar. Noen gang. Jeg er dritstresset. Vent da. Åh! Jeg er litt nervøs på dine veiene, jeg tenker faen. Press it. Høyt eller? Full volym. Hallo? Ja, hei. Har du 2 minutter? Ja. Ok, fordi jeg har tenkt på en ting litt lenge, som jeg må snakke med deg om. Det er jo sånn at jeg har gått ganske lenge uten å studere, og liksom, jeg har bare hatt tur nå. Og det har jo funket ganske bra. Men sånn, jeg føler at det kommer jo et liv etter tur nå. Jeg føler at jeg må... på en måte begynne å studere snart da, og liksom forberede meg på hva som kommer etter tur nå. Og da er det et studie som er veldig interessant da, som jeg har søkt på nå. I Bergen. Jeg føler at sånn, jeg har blitt ganske sånn selvstendig da, på turninga i det siste. Og nå er det et ganske bra miljø der også. Så jeg har vurdert og tror kanskje jeg kommer til å flytte til Bergen da, men fortsette å turne. Når tenker du? Etter sommeren kanskje, hvis jeg kommer inn på det studiet. Men du vet hva jeg tenker. Du må gjøre det som er best for deg, selvfølgelig. Ja. Og så føler jeg også at jeg kan liksom fortsette å turne og bli god i Bergen da, siden det er jo... Ja, det er god miljø der nå. Ja. Nei, det blir trist, selvfølgelig. Ja. Ja, men du er bestemt. Ja, jeg tror det. Men som sagt, jeg skjønner godt at turen er ferdig. Ja. På en punkt, så ja. Nei, men greit. Takk for du sagt det fra. Nei, men Valentin. Unnskyld. Det er en prank på YouTube. Fy faen. Unnskyld. Sorry, var det for vondt der? Men coach of the fucking century, altså det der... Unnskyld. Hva faen, vi trodde du skulle bli så nære. Nei, du får ikke lov, eller? Åh, det var vondt. Unnskyld. Satan. Vi trodde du skulle liksom ikke begynne å le og sånt ved siden av, men jeg begynte nesten å gråte jo. Det ble jævlig trist.
Åh! Beklager det. Sorry, men det var... Men bra, jeg har ikke sagt noe dumt. Ja, du sa ingenting dumt. Det var bra. Ja. Vi snakkes fire og fire hver dag fremover. Ha det. Nei. Sorry. Ok, coach of the fucking year, altså, det der er helt vildt. Åh, det der var så vondt, bro, jeg begynte å svette. Jeg satt med meg. Jeg fikk så vondt i hjertet, ass. Han var så forstående, altså han var helt forståelsefull og bare... Han ser deg mer som en menneske enn gymnasten hans, liksom, og det der er... Det er godkjent, motlerer! Jeg har nesten litt håp om at nå må du fullføre, nå må du tilføre. Hvis det der er første steg, så vet jeg ikke om jeg kommer til å klare å komme inn, ass. Det blir litt verre, skjønner du. Så nå står vi på byporten ved Oslo S, og den andre challengen Jakob må igjennom er at han må samle inn minst 100 kroner med dette skiltet her. 10 kroner en backflip, rett inn på helt OK-kontoen, og forhåpentligvis så blir det litt lunsj på oss i dag også. Altså 10 backflips, så har du 100 kroner. Igjen må jeg vel gjøre at en utfordring i turen av den. Med noe styrke. Jeg har vel ikke så mye valg da, hvis jeg skal prøve å bli med i squaden. Nei, det er det som må til. Du må ut av komfortzonen. Har du lyst til å vipse, eller? Boss, kom av. Ja, lykke til. Takk. Har du lyst til å se en backflip? Nei. Sorry. Det her, nå har jeg funnet en ny taktikk. Går inn på alle butikker og finner ansatte som kjeder seg. Men samtidig så føler jeg at de tenker sånn, nå tjener jeg penger, skal jeg virkelig bruke penger på det her? Har du lyst til å se en backflip? Er det for høy pris, eller? Skal du se en backflip for 10 kroner? Har du lyst til å se en backflip? Ok. Hvem vurderer det? Er det sant? Jeg trodde jeg skulle få en jas. Tusen takk. Første kunde. Men det er litt samme. Har du lyst til å se en backflip? En baklengssalto. Vipse 10 kroner. Skal jeg vipse først? Nei, jeg kan gjøre det først. Nei, det er jo betaling først. Ok. Takk. Se en backflip på 10 kroner. Er du klar? Klar. Herregud! Det var bra, ass. Kos dere, lykke til! Takk, takk! Takk, takk! Ja? Jeg har funnet en ny taktikk. Kanskje jeg bare skal gå og gjøre backflip, og så bare sånn, ja. Det blir 10 kroner. Det blir 10 kroner. He's one of the best gymnasts we have in Norway. He's gonna fly. And he has chicken legs. Nå går vi til Karl Johan. Jeg føler der. Det er der TikTokeren er. Ja. Stopper folk hele tiden, så det må være en bra taktikk. Ja. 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 10 kroner. Det er han på det. Er vi klare? Ja, vi er klare. Oi, ja, det er så fint. Får vi se en aktiv bank også, eller? Nei, det er ikke meg, vet du. Jeg skal ikke lagt i plank ute. Har du lyst til å se en backflip, eller? 10 kroner. Ja. Jeg har 10 kroner, jeg har 50 kroner. Vips. Jeg kan ta 5 backflip. Ja, det er klink det. 5 backflip. Du kan ta 5, liksom. Ja. Da tror jeg jeg må ha med jakken, ass. Den hadde jeg med å filme også. Ja, ja. Er du klar? Ja. Takk. Da har vi endelig fått nok penger til mat, og den neste utfordringen du skal få, Jakob, er at vi skal lage noe deilig, deilig lunsj som skal spise opp. Hva? Deilig, deilig lunsj som en utfordring? Nei. Kom igjen, da. Og dette er da siste test da, for å være med på laget. Ja. Jeg glemte noe. Nei, det her... Alt skal jo mikses.
Du skal ikke... Vi skal ikke lage smoothie til meg. Jeg har bare siden å diskutere de glassene der. Vi har kommet frem til at det glasset her må ned. Det er bare en halv av alt, egentlig. Ikke lag så mye at vi må drikke resten av det. Å, det holder. Å, fy faen. Hvis du trekker deg nå, Jakob, så har jeg full forståelse, egentlig. Sånn. Da var den laget. Skal vi hente en... Vil du ha litt ekstra koriander på toppen der? Nei. Hadde du drukket det der for å være med på kanalen? Ikke. Bare smak litt da. Jeg vet ikke om det er smaken eller tanken på hva som er oppi, som er ekkelt. Åh, jeg angrer på det, jeg angrer på det her. Kan jeg smake? Åh, der hittet den. Det kommer. Men nå begynner det å bli tomt oppi her da, det tar litt til. Nei, boss! Jeg må bare chugge den. Ja. Jeg håper bare jeg klarer å chugge den på én. Ja. Husk at ettersmaken Odin! Kommer uansett. Skal. Ikke tenk. Å nei! Jeg så fargen i munnen hans. Du kan henge en post-it-lapp til dama di. Vær så god, bare ta resten. Elsker deg. Gud, skal du ha den til? Ja. Men bra, men da er du til at du er! Jakob, velkommen til laget. Takk. Og så kjører vi da en ny intro nå. Fra spøk til alvor, så er det nå at kanalen Helt OK og Jakob og Boss slås sammen til én kanal. Det er ikke helt Odin Kalver lenger, det blir helt OK med turnerne. Så det blir oss tre. Yep. Og dere kommer til å fortsette litt med det dere har gjort. Det gjør vi. Vi kommer til å fortsette med samlingsblogger, konkurransevlogger, når vi er ute på reise og sånne ting som vi har gjort tidligere. Mm. Mens vi kommer til å fortsette med det vi har gjort på Helt OK, men da litt med Jakob i stedet. Og hovedgrunnen for det er at fordi han her, løken her, bor jo nå i Bergen. Mm. Og det er litt vanskelig for oss å filme nok videoer og sånt. Og da kommer Jakob inn, og vi skal lage mye mer sammen. Vi kommer til å poste mye mer, mye oftere, mye bedre. Yes, bedre. Og alt bedre. Ja, det skal bli bedre, ja. Og alt dette er for at dere som ser på skal få en enda bedre opplevelse, og at dere får enda flere videoer, da. Og det er bare å glede seg. Etter hvert så kommer YouTube Plus, og da får dere mulighet til å betale for det vi legger ut. Ja. Det var nice, da. Hvorfor? Jeg tenker. Det er kjempegøy. Ok, da er jeg med. Ja! Ja! Har du lyst til å være med på kanalen? Ja. Nei, vi... Du må prate med det, faen. Det er litt rart om det er to, det er sånn. Nå har vi jobbet... Uten han er kanalen død. Er han det? Ja, faen. Du kan ikke bare slippe inn en gratisplass, ikke? Ja. Vi har jobbet dritt. Bare tenk på at lønninga vår blir delt enda en gang. Ja, faen. Ja. Nå har vi jobbet 3 år for deg. Vi kan ikke bare... Nå har vi jobbet 3 år for deg, tror du vi? Trenger han uten han er kanalen død? Faen, ass. Er det mulig?
faen, det så ikke livet i revy, ass. Du bleker deg, så bleker jeg deg. Hvorfor gjør vi det her? Skal du ha en bachelor? Ja, gjerne. Nei, det er utsolgt. Det er utsolgt.